Ska vi se. Ja. Välkommen. Vi ska idag blir lite annorlunda, så blir lite som praktisk genomgång av övelse, nästa övelse. Och jag vill också si lite om övelsen. Så jag skrev ju en e-post till dere då, hvor dere kunde ta med bærbar PC. Jag ser att många har att börja på det. På grund av det var lite igår var lite det var en av kollegorna min som döde i förra veckan, så det var en minnesstund och styrde, så jag fick ju tid att laga färdig logga in för alla dockor då, för det är ju runt 90 på listan, så så jag må se om jag räcker. Det är egentligen lite vanskligt att få gjort det. Dere er så mange nå, men så jeg tror jeg må gjøre det etter pausen, rett og slett. Jeg kjører i hvert fall gjennom nå for å se om jeg rekker og så gi dere tilgang nå. Etterpå, eller gi dere et brukernavn og passer i pausen. Ja, rett og slett. Vi bare nødde å gjøre det sånn, skal vi se. Så idag ja, huvudpunkten från förra föreläsning, det ja, vi kommer touchly in på det då nu, för det är den vi går igenom nu i praxis, så vi tar inte så mycket om det, vi går rätt på det här. Kommentarer till övelse 4. Kan du kanske först ha några spörsmål dockor har till övelsen? Eller i vart fall igår, stort sett. Gick det grejt? Okej, okay. Så jag hade någon kommentar här då, så förklar hur ett förrättningssystem stöttar och automatiserar inköpsprocessen. Och det står ju ganska mycket om det i boken då, i detalj. Så det jag förväntar att en minst hade nämnt någon av, eller inför de huvudområdena som nämnt i boken, minst har med ett moment för vart område då, att det stöttar själva utföringen av förrättningsprocessen, du fanger och lagrar data om det och att du övervakar processen, så står det några detaljer för var. Så det kommer vi tillbaka till senare, för detta hurdan detta är en del av definitionen av ett förrättningssystem, att ett datasystem är som stöttar och automatiserar en process. Med att integrera operationer på tvärs av avdelningarna och dela data. Så vi ser ska se lite på det nu då. Så det här ligger ju ute, så dere har ju svarat dere så här, och de som inte har tid att vara här, de kan ju se på det här själva. Och tillsvarande så var det ju någon som lurte på hur detaljerat skulle en vara för den sista uppgiften där, hur det var inte meningen att dere skulle läsa det här när jag lade ut. Så dere kunne se som hva jeg tenkte, for det er jo den figuren som dere må kunne, som vi fylte ut i sist i boka, som jeg også har her. Den her figuren skulle tegnes, og så må dere vite hva som foregår her da, for det handler jo om hva er gangen i det her, hva er det som foregår her, det er jo helt sentralt, sant? Så hvilken informasjon blir pumpet inn og ut av systemet, og da er det en flyt här, en flow eller en gång i det här, det så går in här. Ja, först kommer det något ut, så går det något in. Så går något ut. In, ut, in, ut, in, ut, in. Och det som är en definition på en flyt här i det här kurset, en ström av något dokument eller data eller något, det är att det som du lägger in här blir brukt i nästa steg. Så hvis du lägger in en inköpsrekvisition här, så blir han tagit upp igen här.
og brukt her, og så legges det til noe til data, og så legges det inn her. Så blir det, det du la inn der, blir tatt opp igjen av neste her, så blir det lagt inn igjen, tatt ut, og så fylt ut mer og mer. Og det, det de kaller dokumentstrøm, eller datastrøm, data flow, document flow. Det er det vi mener med en strøm. Det her. Så det er viktig å få med seg gangen i det. Så det som var intensjonen med den øvelsen, og så det minste var at jeg måtte skrive sånn som jeg gjorde på tavla da. Da skrev jeg jo hva som går inn sånn utifra hodet, og det bør dere gjøre, og bare prøve å tenke. Ikke snøye at det er helt rett, men at dere har med at de begynner med en innkjøpsrekvisisjon, så det er en innkjøpsordre som blir utvidet, og så blir det varemottak, faktura og betaling. Så jeg må prøve å få gangen i det, få, ha med de tingene. Og så kan du gjerne, som jeg skriver nederst her, flere detaljer kan gjerne listes i en tabell, men det kreves ikke for godkjent. Likevel, detaljene blir typisk en oversetning av data for hvert dokument beskrevet i appendikset. Så dere forlanger jo ikke at dere gjør det, men det er en litt god øvelse. For at det er så mange detaljer, så bare gå gjennom de som står for hvert dokument. Og oversette det, eller prøve å forstå i hvert fall hva det betyr, de som står bak appendix ved hvert dokument. Ja. Så de fleste har jo jobbet bra med øvelsene, sa hjelpelærerne, og det er jo kjempebra. Og, men det er noen etterslep, og det er litt usikker på hvor mange som følger det, siden noen gjør det, ikke er på forelesning. De sitter hjemme eller har andre forelesninger nå samtidig. Så det er noe etterslep her, og det begynner å hope seg opp, så de hjelpelærerne får litt problem da, med å så, holde rede på alt. Og selv om det dere leverer inn og for eksempel har svart på alle spørsmålene, men så er nummereringen feil har det vært noen, så hjelpelæreren har ikke godkjent enda svaret riktig, men fordi at de har 190 oppgaver skal gå gjennom, så begynner ikke de å finlese, ja, kanskje han har svart på det. Spørsmålet ovenfor hadde bare glemt å nummerere, for den ser bare, ok, nummer, svar, og prøve å rette ganske fort, det må de gjøre, for de er jo studenter selv. Så prøv å være veldig nøye både med struktur, altså skriv nøye strukturen og innholdet. Så det er viktig begge deler. Struktur for at du skal få det godkjent, og så innholdet selvfølgelig. Så for å komme sant, til neste øvelsen, den øvelse 5, så den her som jeg går igjennom nå, det har vi jo 14 dager på oss. For i neste uke så er det ikke forelesning, og da er det ikke øvelse heller. Så det er torsdag 17. oktober, og da må alle øvelsene for dere være godkjent. Og for de som ikke har fått godkjent inn, da er ingen vits å prøve å få de godkjent etter det. For da blir det så mange ting som hopper seg opp, og vi har jobbet oss gjennom det. Så det setter vi strek etter 17. oktober, så de ikke har det godkjent innen da, de kan ikke gå opp til eksamen. Men det er jo 14 dager, så det bør være greit, så dere kan bare, de som har litt, noen øvelser som henger enda, kan jo ha 14 dager på å levere din. Greit. Så det så er neste øvelse nå, da skal vi jo foreta et innkjøp ved å bruke datasystemet. Og datasystemet vi bruker, det er jo et ERP-system som står nede i Magdeburg. I Magdeburg, og her er en figur fra boka hvor jeg bare skriver på, ok, dette står i Magdeburg, application server og en database. Og vi vet egentlig ikke om de har en eller to eller tre, vi vet egentlig ingenting om de har ganske mange da, har de der nede. For de server jo hele Europa og Afrika fra det anlegget. Og så her oppe så er det klientene, så her sitter dere sånn som nå da. Mange har tatt med bærbar PC, men ja, dere kan bruke den selv hjemmefra eller hvor som helst ifra. Eller klientene som står nede på datalaben for å gjøre øvelsen. Så det er akkurat sånn som i boka vi følger denne modellen, det er en sånn trelagsmodell. Ja. Og det som er, jeg vet ikke om dere har tatt med det her arket da, men det som jeg skal gjøre nå, det er bare å gå igjennom 1, 2, 3, 4, 5. Og nå går jeg veldig sakte igjennom, særlig 1. Det gjør det i systemet da. Og så 2, og så går det litt fortere etter hvert. Og når jeg gjør det for neste salgsøvelsen da, så går jeg ikke like sakte igjennom det, ikke sant? Så det er bare for dere å følge med nå. Det er jo det beste er jo å gjøre det selv, sant? Så nå prøver jeg å snakke litt om det underveis.
Så la oss, skal vi se her nå. Ja, hva er det egentlig som er her? Ja, det må vi jo også si litt om, skal vi se. Som student så skal du jo utføre arbeidet til alle som er involvert i et innkjøp nå. Det må vi huske, for det er forretningsprosessen vi ser på. Så nå skal dere være for eksempel de som jobber på lagret, skal være de som jobber på innkjøp og de som jobber på regnskap. Dere skal gjøre alle, hver av dere skal gjøre alle tingene, sant? Så kunne jeg ha delt inn og sagt at noen gjør det, altså noen gjør det, noen gjør det, men det gjør vi ikke. Så dere må huske at dere har flere roller her. Og bedriften vi ser på nå er ikke den som står i boka, for i boka så står det en bedrift med, som lager rullebrett, men her er det en som lager sykler og utstyr til sykler. Og det er satt opp i et datasystem, da, forretningssystemet. De har skrevet inn masse informasjon om det her, konfigurert opp den bedriften som en bedrift med masse avdelinger både i Tyskland og i Amerika. Så et kjempestort, et global konsern da. Så det heter Global, ja, skal ta det. Her lagde jeg vel en skisse, ja. Så her er det hvem vi skal spille. Jeg brukte samme navnene som det som står i boka da. Så her er det en på lagret som dere skal først være, han David Bloomberg, han som lager innkjøpsforespørselen. Han begynner. Senere på varemottak så kommer han Tim Jones inn, men så er det på innkjøp, så er det jo Martha som sitter der, og så på regnskap og Shana. Og det her er jo det nå heter selskapet som dere representerer og jobber i da. Det er Global Bike Incorporated. Så det er et globalt selskap som produserer og selger sykler til andre selskap. Så det er ikke til sluttkunder, vi selger til et annet selskap. Men nå skal vi jo kjøpe inn sykler nå da, fra en leverandør. Eller noe utstyr, tjens. Skal vi kjøpe inn i dag. Og den der skulle ikke stå der. Name. Det var bare... Sånn skal det være. Så... og det systemet står jo her, ikke sant? Så det er nede i Tyskland på masse server og sånn. Og hva er det vi ser når vi går inn? Jo, da ser vi blant annet at det finnes en del produkt som er konfigurert ferdig inn her. Så når vi skal kjøpe inn noe, så skal vi kjøpe inn noen produkt. Og da bare sier jeg hvordan produkt det er. Bare tar noen litt tilfeldige produkt. Sant? Og de står, som vi skal se, det står i oppgaven som er delt ut også. Vi har delt ut den her vi legger på fronten. Veldig detaljert beskrivelse, så trykk akkurat hva dere skal trykke. Og her står det her, hva skal dere trykke? Jo, det er en off-road helmet som vi skal kjøpe inn. Hjelm. Og den har en sånn identifikator som vi skal se på etter hvert. Og så har, og det andre vi skal kjøpe inn er en road helmet. Så det er en sånn, det er to typer hjelmer da. Og vi skal kjøpe inn noen av hver av de. Så og siden vi skal kjøpe inn det her, så kan vi jo se, så disse opplysningene er en del av bedriftens grunndata, sant? Masterdata, dette om produktene til bedriften. Hvilke tre typer data var det de som fantes i systemet? I tillegg til masterdata så var det, noen som husker noe? Nei? Strategi? Ja, litt har litt med det å gjøre kanskje, men det er tre typer da, data. Ja. Siste er det som er mest av. Akkurat, så det er det absolutt mest av inni der. Så de her er masterdata, det beskriver hvilke produktfirma jeg har og selger og kjøper. Så, og det er masterdataene, blant annet. Så det står da, se kapittel 2, side 38. Så det er litt, når du går gjennom øvelsen, så er det jo greit å bare sitte og taste det her inn, men det kan alle gjøre. Alle som klarer å trykke på tastatur, klarer å taste inn det her. For det står helt i detalj, det er umulig og nesten umulig å gjøre feil. Så det er ikke noe å lære av det egentlig, sant? Det kan alle gjøre. Det du lærer av det er å sammenholde det med prosessen og det som står i boka. Så derfor så står det noen små spørsmål inn i øvelsen her som dere skal svare på og dele inn men, og levere inn. Men det er jo egentlig opp til dere hvor mye dere får ut av det. Så skal vi se. Ja. Tok med litt detaljer om det også, vi kan si. Så de er produktene. Det er jo i SAP så kalles de produkter for material. Det er en ting. Så de har
mye av det språket som når du bruker et system, det har jo historiske årsaker. Altså, SAP er jo et tysk produkt opprinnelig, sant? Det ble utviklet i Tyskland, og fremdeles så henger det igjen masse, eller den bruker tysk på mange ting inni her, da, som, på forkortelser og mange ting som vi vil se. Men det så det må bare vi bare akseptere. Altså, produktet er material inni her. Og så når vi skal oppgi sånne koder da, for hvilke, dere skal jo kjøpe inn et produkt, ikke sant? Det må jo dere cirka 90 stykker som står på lista. Så hvis 90 stykker nå sitter her, hvis vi har 90, det blir jo 90 sånne klienter nå som skal gjøre et innkjøp av et produkt. Den skal kjøpes inn. Og vi sitter nå med 90 innkjøpere i denne bedriften, sant? Dere er 90 stykker som skal kjøpe inn. Så, og det blir jo litt uoversiktlig hvis alle dere begynner å legge inn innkjøpsordrer og innkjøpsforespørsler. Så ja, er det mine, dine? Eller, og det blir første gangen dere gjør det, så er det litt uoversiktlig, sant? Så derfor så tar dere, får dere en versjon av det her produktet hver, sant? Offroad helmet. Og så er det en versjon av den hjelmen for hver student, så de har satt opp i systemet. De har lagd en masse versjoner, 1000 versjoner av hvert produkt de har lagd. Så det finnes 1000 hjelmer som er nesten, ja, som er egentlig like da. Så dere får hver sin sånn hjelm. Og det er akkurat det som står her, og da får dere et nummer, og det er det nummeret som blir sånn at offroad helmet, så når du da har en sånn forkortelsen eller nummeret for den her da, material-ID-en, O Offroad helm, skal vi se, OHMT, var det ikke det? Skal vi se, OHMT, og så står det nå et ett-tall, jeg vet ikke hvorfor de har gjort det, men det er ferdig satt opp i systemet, så står det tre sånne her. Her, og de her får du et nummer da, som jeg vil gi dere, får nummer av foreleser. Og det går ifra 201 og så opp til 299, men jeg bare gir dere suksessivt. Altså jeg vil bare ta navnelista, så gir dere et nummer nedover skriver på. Det er ikke rakk å se om det er riktig pausen, så dere får hver sitt nummer. Så det betyr at hvis du for eksempel får nummer 10 eller 12, for eksempel hvis du har nummer 12, du så en, sant? Så blir det OHMT1, og så hvis han hadde nummer 12, så blir det 212, for det begynte på 200 og så gikk det oppover som eksempel da. Men det blir å skrive navnet deres, og så et tresiffret tall bak som dere skal bruke. Så det betyr egentlig at hver innkjøper nå altså får de 90 stykkene, dere får ett produkt hver som dere skal kjøpe inn, og så da er det litt lettere å følge det helt i detalj. Dere kan godt se på de andre sine, for alt systemet er helt åpent. Dere kan se på mine, dere kan gjøre hva dere vil da, inni her. Så sånn sett er jo det, dere kan gå og se på de andre sine, men ok, skal vi se om det er best å ta opp øvelsen nå, kanskje. Eller så her er øvelsen, og den er skrevet på engelsk, for at systemet er på engelsk, så, og de oversette det gjorde jeg ikke. Dessuten så de aller fleste bedrifter, ja, det varierer litt da, men veldig mange kjører de jo på engelsk, for de har veldig mye utlending ansatt, så. Og det fine med at det er på engelsk, det er at du kan google ting uansett. Det er så mange som bruker det her systemet, at uansett, jeg har enda ikke funnet svar på et spørsmål. Så det kan være en kommafeil, eller hva en forkortelse betyr, eller det kan være noe stort og grunnleggende om hvordan du setter opp systemet, eller det kan være noe
uansett hva du lurer på i det her, så er det noen som har lurt på det før deg. Det er 100% sikkert. I hvert fall har ikke jeg klart å finne på en eneste liten ting. Og alt ligger stort sett ute og åpent på nettet, så det er bare å google det, og da finner du svar på det meste. Så det er fint med å gjøre det på engelsk, for da har du en mye lettere å, for oss å finne finne svar på det du lurer på. Og det ligger på YouTube, kan google det. Du får sikkert masse videoer som gjør akkurat det samme som jeg vil gjøre nå. Det ligger på YouTube, hvordan lage en innkjøpsforespørsel i SAP. Så det men selvfølgelig å sitte og se på det en ting, det beste er bare å sette seg ned og så gjøre det og prøve seg litt frem. Så da er det øvelsene som er de her da, de er jo laget til rette. Jeg har endret litt på det da, men vi får laste ned fra SAP University Alliances, så har de laget til rette for at vi kan bruke det, og de har også laget ferdig noen øvelser, for eksempel innkjøp. Så dette er basert på deres da, men jeg har nå endret litt på det. Så den første vi skal gjøre da er å create a purchase requisition, og det beste er å ha denne figuren da, som er på side 68 da, opp med seg nå mens jeg gjør det her. Der er han på side 63, var det. For der står det jo, det er jo første steg, create a purchase requisition. Create requisition står det der. Og da står det her, så det er beskrevet da. Ok, hvordan hatt har vi på oss nå da? Jo, name position, det er han David Bloomberg, varehussjefen, som nå skal gjøre det her greiene her. Og her er arbeidslista hans, en dag på jobben. Så du tenker, ok, han sitter på jobben, så han skal utføre en oppgave, task, i forretningsprosessen. Create a purchase requisition for the products, road helmet and off-road helmet. Ok, in order to create the requisition, follow the SAP menu. Og så kommer opp, så av og til har jeg limt inn skjermbildet her, bare for å sikre på å forrette menyen, for det er 1000 menyer inn i den. Og mange ser nesten helt like ut, så for å være helt sikker, men skal vi se nå da, så må vi da koble oss på nede i Magdeburg. Og da skal vi se. Så da er det sånn, i hvert fall her, og det tror jeg akkurat likens på labben. Hvis ikke, så går det jo under programmer. Men her står det SAP-logoen. Så det er en klient, et program som ligger på denne PC-en. Og det skal vi... Sånn kunne dere ha gjort noe på den bærbare hvis dere har eksternt skrivebord, eller det, ja, eksternt skrivebord. Så får vi opp da, så står det, se her kommer det SAP-logoen, det er et program, og så står det forbindelser, og på mitt kontoret mitt er det hele her fylt da, for det er masse SAP-system jeg kan gå inn i. Ja. Men vi, nede på labben og her, så er det bare lagt inn et SAP Magdeburg. Men på grunn av at det ikke alltid er lagt inn, og hvis dere logger på hjemme fra av og til, så bare sletter de denne fila som det ligger inne forbindelsen på da. Så jeg legger ut en, det er veldig enkelt, det er fire sånne parametre du må legge inn for å koble det på. Så jeg legger ut en fil som beskriver det, så hvis det ikke står noe her, så går man der det står en blank, det ligger beskrivelse av det. Så legger man inn de tingene som må inn der for at man skal få forbindelse da. Her er de tingene, og de har jeg skrevet opp og lagt ut, så du behøver ikke huske eller noe, det må stå en beskrivelse, jeg kan ikke finne på hva som helst, men jeg kalte det SAP Magdeburg, og så må, her er viktig da, applikasjonsserveren, det er altså hvilket av de systemene i Tyskland vi kobler oss på, instansnummeret, ja, det er også noe som systemet deres, og system-ID-en deres, og så her er internettadressen til den serveren, og da kobler jo den programmet som kjører her nå, som det her vinduet står, det kobler seg opp til den adressen der, og den, når du kommer inn her, så har de en sjekk som sjekker at det kommer fra høyskolen i Molde på Voldes IP-adresse. Så hvis du sitter hjemme og ikke går via ekstern skrivebord, så får du bare access denied. Så du må gå via ekstern skrivebord for at han skal sjekke at adressen er herfra. For de fleste bedrifter har jo masse sikkerhet rundt det her, for det er jo ikke lov for folk flest å gå inn i systemene, sant? Sånn at en av grunnene til at de har satt opp sånn er at for å være sikker på at at ingen uvedkommende kommer seg inn. Ok, så da ligger det inne en sånn, og hvis den ikke ligger der, så legger dere bare inn det som stod der.
Och så här skriver jag också, nu har vi ett eget nummer i Tyskland, 220. För nu får vi upp pålogging i SAP, och det lägger jag också ut så följer hur som helst ska skriva, men det är grejt att huska det, 220, det är vår klient i Molde. Och det har inte något med brukarklienten att göra egentligen, det har med regnskapsklienten att göra, så det är en egen för, så det kan vara lite förvirrande, men det är nog så. Får bara massa här så måste vi bara acceptera för att vi kan inte förklara allt. Nu tar vi en sån bunn upplärning, inte sant? Vi bara går igenom en process. Och så får vi få med oss det vi klarar utifrån det. Och då får du upp den här standardmenyn i SAP som hela världen ser. Så hvis du jobbar i Coca-Cola eller här på högskolan eller i Aker Engineering eller i Statoil så har de akkurat samma menyn. Ser helt lika ut. Är det någon som har brukt den? Av och till så du kan ändra den hvis du vill. Gå in på här på Tools och så sätta den upp så att hvis du för exempel inköper så brukar du tre skärmbilder av varje dag. Då gidder du inte att sitta och bla i alla de här för här är det tusenvis av menyer under tillsammans här. Faktiskt tusenvis, så det är helt omöjligt att styra, så de flesta tar och så plockar de ut dem och lägger dem under favorites, det de brukar. Så det är inte alla som sitter och ser på hela menyn, men de ser lika ut för alla sällskap i hela världen. Så det, visst du, det är ganska grejt. Och det som jag också, som jag nämnde väl lite förr, det är att detta här är inte något system som är lagat för undervisning. Det är bedriftssystem och det är akkurat sånt som bedriften brukar varje dag, så det man inte tänkt på att det ska vara pedagogiskt, men att det ska vara effektivt, så det är inte pedagogiskt i hela tatt, det är grusamt. Så först, i alla fall mitt första intryck var att jag tänkte, går det an att laga ett så dåligt system då? För du är ju vant till kanske i Word och i Office-packen att allt det, du får hjälp och så vidare då, på en väldigt sån grej måte, men här är det, du får hjälp här också då, men det är väldigt knyttet upp till det du gör på jobben, så att hvis du inte så du är lite osäker på vad jobbet går ut på, så blir du också osäker på hjälpen och så vidare. Men okej, okay, låt oss se här då, så deltar jag ut uppgaven, så här ser vi, här står det för oss att laga en inköpsrekvisition, så bara följer du stigen. Står här, logistics, material management, purchasing, purchase requisition and create. Och då gör den bara det då, och då ser den logistics, så kommer du upp en här med menyer här. Men vi ska ha materials management, så material, då husker vi det produkt, så det är produkt, styrning av produkterna bara. Och här är det ju många ting vi kan göra med produkterna, produktkatalog och material master, det som vi snackar om. Och det där är ju masterdata. Och så vidare, så många ting här kan göra, här är ju lagerstyrning, och, men vi ska på purchasing. Och vi ska här är på purchasing, så har vi purchase order, men det ska vi inte göra, för första steget är purchase requisition, sant? Och här har vi en lång lista över ting vi kan göra med purchase requisitions, och en av de tingen vi kan göra är create. Så då ser vi att den har logistics, material management, purchasing, purchase requisition, create. Så dubbelklickar på den. Sånn. Och då får vi upp ett skärmbilde med document overview. Ska vi tror jag skrev att det är lika i. Vi önskar att fylla ut, så det här den kan vi skruva av, så får vi akkurat det vi önskar att fylla ut. Men hvis den vill ha det på så får den, för hvis du har många då, typiskt sitter och jobbar med det varje dag, så kan du få massa översikter, men vi här hade bara en från förr då, som jag hade för min. Jag skruvade av så att nu fokuserar vi på create purchase requisition. Och alla de här menyerna, de kan du bla i flera led nedover då. Så vi ser plötsligt, nu är det bara tre räcker här. Överst här står det header, item overview och item. Så hvis vi ser, ta en sån inköpsrekvisition, vi kan se på det dokumentet som står på sidan. Purchase requisition, sida 158, det som stod, det som vi har gått igenom och som dere fyllt ut. Så, och nu ser vi att de har delt in i tre fält här. Det ska vara akkurat samma dokument, men nu är det ju på skärmen. Sant? Så vad kan det vara?
header, hva det kan være som vi ser her på det her dokumentet. Kan det være noe her som er, som vi kunne tenke oss som er i det som de kaller header, hvis vi bare skulle gjette, sant? Det blir jo bare pokertur som kan ligge i den header. Ja, navnet på, det er jo liksom overskrift header, sant? Så det er noe sånt navnet på bedriften. Skal vi, og hvis, skal vi se, så det vi kan gjøre da for å få opp, så her er det tekst du kan skrive inn et eller annet her da, hvis du vil. Ok, så der finnes det, og sånn er det på alle menyen om du ordrer eller her, og så kan vi se på kalkulatur som er på item overview. Akkurat, så er varelinjene, og her, de er jo blanke nå, for jeg skal jo foreta en belegge. Jeg sitter jo på, jeg er jo en David nå som er lagersjef, og så sitter jeg og skal tenke, nå må jeg bestille, det var litt lite varer på lagret. Og så nå skal jeg lage en, så da klikker jeg på det der item overview, og da får jeg se at det kommer opp masse tomme linjer nedover, og for hver av de her kan jeg jo legge inn en bestilling. Her står material, så produkter, så jeg kan legge for hver linje hvor mange trenger jeg hver. Og hva, og så det er jo, og her ser du det utrolig mange ting en kan gjøre da. Det er jo en, bare de her, se alle ikonene her, sånn at det, en kan fort gå seg litt vill. Jeg blir ikke å forklare noen av de som trent, og jeg vet heller ikke hva de betyr, masse av de her, sånn at det er en, sånn er det på alle skjermbildene, en utrolig mange ting du kan gjøre. Så for en som er trent i det og som vet akkurat hva han er ute etter, så er det utrolig mange muligheter her. Men for oss så gjelder det egentlig å følge standardprosessen gjennom og gjøre det som er beskrevet. Det er ikke noe farlig å trykke litt rundt her da, men ja, det kan dere gjøre som dere vil. Det andre som alltid er fint inni her, det er at det finnes hjelp på alle mulige ting da. Så nå står de og blinker og forventer de at vi skal skrive inn noe i det feltet her. Purchase requisition. Skal vi se om jeg skrev det først her. Nei, vi skal fylle ut, ja, men hvis jeg skriver F1, trykker på ok, en annen hopp. Ok, det var noe første. Ok, kanskje det bare for at den botten, omtrent det første feltet er sett som det ikke kommer opp hjelp til. Eller er det noe som er skrudd? I hvert fall ned. Eller er det, skal vi se. Gjorde jeg noe her? Okay. Allvarlig, av en eller annen grunn, så det er første gang jeg ser at det kommer opp en eller annen tekst og beskriver akkurat feltet da. Men det var noe mer enn sånn som jeg tenkte bare å si, sånn at det går an å få hjelp på hvert nivå. Det gjør det, og så akkurat hvorfor ikke den spretter opp nå da. Men hvis vi ser på den figuren i boka som var der på side 63, så hva var det første vi skulle gjøre her? Det var det noe som gikk inn og ut av datamaskinen. Jeg står på 1 der på side 63. Hva skal jeg gjøre nå for å... Hva bør jeg taste i nå? Nå skal jeg lage en innkjøpsrekvisisjon i noen forslag. Ja, akkurat. Nei, riktig, jeg må skrive hva jeg ønsker å kjøpe inn, materialet. Og sånn som jeg, det jeg delte ut, så sier jeg, ok, la oss anta at vi ikke vet helt akkurat nummeret, for det er vanskelig å huske alle de her. Det jeg skal skrive inn egentlig, det er det her. Nummeret. Skriv ikke navnet, skriv nummeret, og det er jo litt forvirrende, men selvfølgelig hvis du jobber med det hver dag, så går det bra. Men nå for oss, og derfor så står det da, vi kan
trykker på den här där eller pressar F4, då får vi upp ett sånt vindu där du kan söka ett produkt. Och det är otroligt många måter att söka på. Det är en lång lista här av måter att söka på. Men den som kommer upp som standard är material by material type. Vi ser om det är den jag skrev att du ska bruka. The search pop-up will be displayed. Ja, material by material type. Okej, och då är det ju att de har massa produkter. Det är ett globalt sällskap där. Och jag bara säger okej, okay, detta produkter vi håller på med, det är en handelsvara. Det är något vi köper in och säljer igen. Sånt. Så och ska vi se den här bedriften som de har satt upp för oss, just de har många kategorier med produkter. Se på det gröna här då, de har ju 39 typer produkt. Och hur ska vi ska köpa in av det här då? Är det compatible unit? Ah, kanban kont. Jo, det kan du göra. Ja, det kan du göra. Men för att vi det kan du göra, men det som jag skrev i övelsen att du kan gott göra det visst du har lust. Men det som jag skrev i övelsen det var att du vi skulle leta efter det som heter trading goods. Det betyder vara så du köper och säljer. Så då kan du göra det och då har de den förkortelsen för det som heter HAWA. Jo då. Hvis du vet det, det är tysk för handelsvaren. Så det kan du gott göra. Så det och det material numren nu bara göra det otroligt sakta sånt för att det är egentligen inte idén här är inte bara nu är det inte idén här för att också vara effektiv. Hvis du ser en inköpare vill du inte se på skärmen. De sitter typiskt på ett sånt och skriver mens de ser på en annan skärm eller något. De ser inte engang på skärmen sånt för att de har gjort det så många gånger. Men för oss nu så är det ju mest bara så att leka oss med systemet, bara för att se vad det är ni här kan de hålla på med. Så nu står det ju okej, okay, jag sa typen, det var en sån handelsvaren. Och så när jag ska söka efter det nu så materialet ska jag bara göra akkurat som jag sagt här då. Och hvis det är nu säger det att är nummer materialet och då har vi numrerat materialen sånt som det där då. Så hvis jag skriver hvis jag har mitt eget nummer kan vara 0 eller kanske ska ta 200 till mig själv då 200. Hvis jag skriver upp stjärna kanske skulle ha stjärna och så 200 då betyder det att den stjärna här och tillsvarar då vill jag lista alla de namnen inne här som slutar på 200 alla produktnamnen i systemet som slutar på 200 vill jag lista nu i den söket. Och då får jag upp det här då så här är det varan som är knyttad upp till visst är som docker får nummer från 201 uppåt då men jag som instruktör har satt 200 till mig själv. Okej, okay, så mitt 00200 har jag. Och visst jag trycker söker på det så får jag de produkterna i den produktgruppen handelsvaror som ligger inne i systemet då och jag sitter ju och ska köpa en av de här. Jag vet det. Okej, okay, ska vi se hur snälla jag ska köpa är det Air pump, nej, här är en offroad helmet, OHMT1200. Det är mitt produkt. Sånt så kommer det in här och visst du hade visst det, så kan du bara skriva det rätt in. Problemet är väl eller visst jag skriver in 1201 så blir jag köpa in produktet till någon andra och det sker stadigt. Sant att någon student har tryckt lite fel så det enklaste eller det för att få det var helt säker på och kan leka med systemet men första gången kanske bara man gör den övelsen flera gånger bara kör igenom sånt så det för att det är inte något undo här för exempel det är inte något angreknapp så att det är inte hvis du har lagt en fel order så måste du bara börja på nytt igen det är det bästa och så bara låta den ligga den gamla. Okej, okay, så jag önskar att köpa in det materialet där. Alla gånger inne här kan du trycka return och du ber dem här sidan. Oj, du manglar någon information. Du lyser rött. De har sån trafikljus politiken i här så hvis du lyser rött så manglar det nå. Av och till orange, det var en varning och grönt det är goda saker. Men okej, okay, vad vi manglar här står det enter plant. Vad plant kan det kan vara? Fabrik ja. Så det här är ett globalt sällskap så nu ska jag göra inköp och det är ett globalt sällskap så det är massa inköpare då. Så nu när du uppger hur är det du sitter och jobbar. Och
Og det, skal vi se, lager en slides på det her. Ja, der er den. Jeg har jo rollen som han David, eller dere. Og det må gjelde at så jeg jobber i Miami i USA nå. Det der systemet konfigurert ut. Så det skatteregler, alt som ligger inne, gjelder for USA og Miami akkurat for den her som dere kjører nå da. Så vi må angi at kjøpet gjelder for den avdelingen som er der borte, og si at jeg sitter der og jobber. Og dette er altså et, hvis jeg oppgir at, ok, jeg sitter på plant Miami 00 da, som er koden for det. Og dette er et typisk eksempel på at de har konfigurert inn organisasjonsdata. Sånn organisasjon bygde opp, så nå oppgir jeg i stedet var masterdata, for det var produktet. Her er det organisasjonsdata som jeg må legge inn for å si hvor i organisasjonen er det jeg jobber da. Det går an å søke her, skal vi se. Og ser vi hvor mange avdelinger det er. Så vi ser det vi har i Dallas, Heidelberg i Tyskland, Hamburg, Tyskland, Miami i USA, San Diego i USA. Men vi skulle bruke den Miami. Så kan du trykke Enter, og da finner han en masse informasjon som han viser, men han får jo fremdeles rødt, står det her borte på trafikklyset, og det er rødt, og han sier her nede Enter Quantity. Alle meldinger kommer helt til nederst da, det er ikke alltid en eller det er ikke alltid en legg merke til det, se hvor liten det, men uansett så kommer de nederst på skjermen, alle tilbakemeldinger, så står det, oi, du må oppgi hvor mange ønsker du. Og da har jeg oppgitt til dere da. Du kan godt ta hvilket som helst antall, men fordi at det skal stemme med regnskap og være lett å sjekke at dere har gjort øvelsen rett, så det greiest at vi kjøper inn samme antall, for da ser jeg fort om dere har betalt og så videre da. Så derfor så sier vi at ok, for off-road helmet så skal vi kjøpe inn 60 stykker. Det er helt i orden hvis dere finner på noe annet, men da må dere vite selv, da må dere holde rede på det. Og så trykte jeg return, men nå kom det en gul, nå gikk han over til gul, han er fremdeles ikke grønn, så her borte, her stod jo rød i sted, så status er gul, som jeg ser nede, can delivery date be met? Hva det kan være bety? Hæ? Ja, det er litt. Kan vi se hva som står delivery date, så lyser det gult her 10.5. Står det? 50.10. 50.10, mener jeg, unnskyld. Ja. Og det, i dag er det? 4. Altså det er i morgen. Så han gir ikke noe sånn rødt lys der, men han sier, kan du virkelig klare å levere? Eller, det er ikke det det heter. Kan, hva er det vi egentlig skriver inn? Skal vi slå opp her og se hva delivery date, hva som står? Husker dere hva delivery date i innkjøpsrekvisisjonen var for noe? Sier du 100 og... Når du trenger den, ja. Så du ønsker et leveringstidspunkt. Akkurat. Så jeg sitter jo og skal kjøpe inn nå. Når ønsker jeg det, så sier jeg, ønsker det i morgen. Så sier de, tror du virkelig at du kan klare det? Får du levert det så raskt? Så det systemet er satt opp til at det er lite sannsynlig. Da. Du kommer litt an på innkjøp da. Sånn? Men her er det er lite sannsynlig. Så da må du kaste et blikk på og si, jo da, jeg vet det, for du har akkurat snakket med leverandøren for eksempel. Så da bare... Trykker du OK, så går det videre da. Men det som står i oppgaven er at vi skal sette det 14 dager frem i tid. Da klikker vi her, og så står lyset alltid den dagen vi er på i dag. Fjerde lyset alltid mørkt, så enkelt bare, og så trykker to hakk ned da, får du 18.10. Så da ønsker jeg et leveransedato 18.10. Men nå blir jo jeg å kjøre gjennom hele prosessen, helt til varemottak, så selv om jeg ønsker, så jeg blir jo å motta noe bare om bittelitt av stundet. Ok, vi har kommet til pause, vi. Jeg tror bare vi tar pause der, for at vi bare sitter og trykker litt.